Hei alle sammen. Velkommen til NUG medlemsmøte. For en gangs skyld så føler jeg at vi i NUG ikke er 5 år før tema som er aktuelt. Jeg føler liksom at faen, vi burde snakke om bitcoins, og så var det sånn, ja, det er fortsatt ikke for sent da, altså, ja. Så det ble nå. Det er høyst aktuelt fortsatt. Så normalt så er det liksom problemet at vi snakker om ting 5 år før det blir aktuelt. Jeg kommer til å sende rundt en deltakerliste folk er velkommen til å skrive seg opp på. Litt sånn for at vi prøver å holde spor på hva som er aktuelt og folk har lyst til å høre på. Så skriv gjerne på der. Jeg har prøvd å invitere noen... Jeg har invitert egentlig hele finanskomiteen hit. Jeg vet ikke om noen av dere er politikere. Greit. Da blir det litt sånn teknisk. Da kan vi gå inn på det tekniske, det er fint. Det også. Det hadde vært hyggelig med noen politikere her da. Vi fikk jo beskjed om at vi kunne få en sånn kaffeinvitasjon hvis... Ja, jeg skal høre med deg. Du skal høre med deg, ja, det er bra. Sturle. Veldig bra fyr. Vært med i NUG, så lenge jeg husker i hvert fall. Bitmynt.no. Tror du skal ta resten av... Ja, jeg kan ta resten. Glemte en ting. Ja. Etter møtet så blir det litt sånn sosialisering på en eller annen restaurant i nærheten som vi finner litt på. Fint hvis folk har lyst til å være på det. Sturle? Ja. Ja, jeg heter Sturle Sunde. Jeg har drevet med... Jeg oppdaget bitcoin i 2010. Høsten 2010, og har drevet med det litt sånn som smått jeg begynner med, og så nå driver jeg med handel med bitcoin på hele tid. Selv mest til privatpersoner, og så litt robothandel og litt forskjellig. Jeg skal fortelle hva det er for noe. Hvorfor du bør bruke deg, og hvorfor jeg ikke tror du kommer til å få betale med deg i matbutikken med det aller første, dessverre. Jeg begynner med å fortelle litt om det tradisjonelle pengesystemet, fordi, bare sånn for å gi en introduksjon. Her er et sitat som kanskje Henry Ford har sagt. Jeg har ikke funnet kjelder, men det står at det er, altså, alle tillegger av Henry Ford, men noen sier det at... Når har Henry Ford sagt det her? Er vi sikre på at Henry Ford har sagt det? Uansett, veldig godt sagt. Så jeg begynner å snakke litt om det vanlige pengesystemet. Hvordan det virker. Det er veldig få som spør om. Det er mange som lurer på hvordan bitcoin virker. Men når du spør de samme folkene, ja, hvordan virker egentlig det vanlige pengesystemet, det du betaler med, så... Visste jeg at det kan folk enda mindre enn om en bitcoin i praksis. Så her er penger. Så dette er penger, det er gjeld. Når du lager dine egne penger, så er gyldig betalingsmiddel. Jeg kan gå, og hvis noen vil ha den der, så betaling, så kan jeg bruke den å betale med. Det er da jeg skulle da innehaveren av denne lappen 100 kroner, og den er signert og datert. Og det skulle være i orden. Det er en veksel. Så det heter. Men problemet er at det er veldig få som nok vil akseptere den der som betalingsmiddel. Så det er veldig mange gjør da, spesielt hvis jeg skal kjøpe seg en bil eller et eller annet. Det å komme 140 sånne for å kjøpe seg en brukt bil, det fungerer sjelden. Så går du i banken med den vekselen, og de skriver kanskje et litt finere dokument med litt sånn andre vilkår og litt rente og forskjellig, og så får du ut en sånn. Og den er tvungent betalingsmiddel. Og nå har, da har banken gitt ut en sånn hundrelapp i bytte mot da at jeg skulder banken penger. Så da har jeg en tillit til meg at jeg betaler deg tilbake når jeg skal. Og mottakeren av den hundrelappen, hvis jeg betaler noe med den, så setter jeg den igjen inn i banken på konto. Og da får jeg, da er det banken som skulder den kunden 100 kroner. Og nå setter banken med hundrelappen og kan låne den ut til noen nye. Og på den måten så stiger pengemengden, sant?
sånn at mange tror at det er Norges Bank som lager norske pengene. Men det er det på ingen måte. Norges Bank, det nederste der, så nesten flat. Det er pengene som Norges Bank har lagd. Den M1 som står der, det er alle sedler og penger som folk har på bankkonto og sånne ting. Altså likvide penger, så det heter. Om du tar med obligasjoner og derivat og pengemarkedsform og alt sånt, så får du dette der som heter M2. Og du ser at da har pengemengden steget enormt. Og hele dette der er et tillitsbasert system. Hvis banken har mange kunder som ikke lenger kan betale tilbake lånene sine, ikke lenger er god for det vekslene de har gitt banken, så faller dette der sammen. For da har ikke banken nok penger til å betale de som har sett pengene inn i banken. Og da, hvis folk begynner å få mistanke om det, så springer de til banken og skal alle ta ut pengene sine på en gang. Og det går jo ikke, for banken har jo lånt ut nesten alle pengene. Så da kollapser banken. Så dette der er basert på tillit, at du har tillit til at banken vurderer kundene sine, og så videre, og så videre. Og vi har oppgjennom historien mange dømmer på at det ikke helt er sånn. Så nå håper jeg at folk ikke går ut og at det blir revolusjonen inni morgen tidlig, for jeg er ikke helt klar for enda, men jeg har i hvert fall noen bitcoin, så jeg klarer meg uten banker. Bitcoin er ikke gjeldsbasert. Det er en viktig forskjell da fra de vanlige pengene. Det er maksimal mengde bitcoin. Det er 21 millioner bitcoin, og en bitcoin har 8 decimaler, sånn at du kan si du kan gangre med 3, og så har du så mange millibitcoin med altså 21.000 millioner millibitcoin med 5 decimaler, sant? Altså, ja. Så du kan dele i mindre regninger enn andre penger. Så det er egentlig det er mer enn det høres ut som. Og det er altså kontanter. Alt sammen når du betaler med bitcoin, så er det som å betale med kontanter. Det er ikke noe veksler eller gjeld eller noe sånt inne i bildet. Det er en veldig kontrollert inflasjon. Sentralbanken prøver jo å gjøre sitt beste med å kontrollere pengemengder med å skru opp og ned på rente og justere på sånne parametre. Så det der. I bitcoin så er den sett fra starten av at for hvert fjerde år så genererer du halvparten av de bitcoinene som står igjen og genererer. Så i løpet av de 4 første årene så ble den første halvparten av alle bitcoin generert. I løpet av de 4 neste, som vi er inne i nå, så blir halvparten av det som står igjen generert, og så videre. Så pengemengden stiger i et veldig kontrollert og forutsigbart tempo. Og bitcoin er veldig strengt regulert. Det vil si den er den strengeste regulerte valutaen som finnes. Han kan ikke devalueres eller noe sånt. Ingen kan gå inn og gjøre noe politiske grep. Men han er strengt regulert av etter matematiske regler som jeg har sett der fra starten. Og han kan da ikke reguleres politisk. Det eneste er, jeg sier i mindre grad, fordi politikerne kan gå inn og regulere grenseflata mellom da norske kroner og bitcoin. Og han er ikke basert på tillit i det hele tatt. Han er basert på at alle sammen følger et felles regelsett. Og hvis noen detter utenfor og ikke følger det felles regelsettet, så blir det bare ignorert. Så og dermed så er det er rimelig sikkert. Jeg kan skal vi se. Ja, bitcoin-transaksjoner. Nå begynner jeg på det tekniske. Jeg vet ikke hvor tekniske er folk her. Sånn, høyt nivå, lågt nivå. Jeg forutsetter at du kan en del ting. For eksempel litt det med public key i krypto. Altså du vet forskjellen på en offentlig og en privat nøkkel og sånt. Og så kan uansett, det er i hvert fall et skriptspråk. Transaksjonene, det er skript. Og det er et fort-lignende, jeg vet ikke om noen har vært borte i det. Minner litt om, hvis noen har vært borte i postskript, så er det også lignende. Men i alle fall, og det er stakkbasert. Og det er med vilje ikke Turing komplett. Og det er fordi at de maskinene som står rundt der, alle bitcoin-nodene, de skal kunne validere at hver enkelt bitcoin-transaksjon stemmer uten å
gå i en evig løkke og bruke alt for masse CPU på det. Eller så hadde DOS-angrep vært veldig enkelt. Vanlige transaksjoner, de er veldig enkle. De flytter altså en bitcoin fra en liste med inputs til en liste med outputs. Og en input er en referanse til en output fra en tidligere transaksjon. Og så den første transaksjonen i en blokk er spesiell, det er den inflasjonen jeg snakket om, den økningen av pengemengden. I den oppstår nye bitcoin fra ingenting. Og det er da fast bestemt hvor mange nye bitcoin som oppstår per blokk, og en blokk blir generert hver tiende minutt. Sånn at til 20. og sist, så hvis du tar fra siste output fra en transaksjon, så kan du følge det tilbake igjen, helt frem til den bitcoin oppstod i første transaksjonen i blokka, altså en såkalt Coinbase-transaksjon. Ja, du får en veldig lang transaksjonslogg, kan du si. Her er en bitcoin-transaksjon. Bare en enkel en fra i dag. Her er da 14 bitcoin i input fra en tidligere, refererer tilbake til en tidligere output. Og der blir de 14 da sendt videre til to ulike adresser. Det ene får 1,008 bitcoin, den andre får 12,9919 bitcoin. Og nå ser jeg så er kjapp i hauregningen at her mangler det noe. Jeg mangler 0,0001 bitcoin. Og det er det som går i, det er transaksjonsavgift. Den er frivillig. Men det er altså en avgift til de som bruker masse da, regnekraft på å generere nye blokker. At de får litt høyere premie for den blokka de finner hvis de tar med den transaksjonen i den blokka. Så det er en slags betaling til nett, betalingsgebyr, kan du si. Så her er den transaksjonen egentlig. Som du ser så refererer han her til, det er ikke noe fra adresse. Det han refererer til er hashen, det er den der, av en tidligere transaksjon, og så en endelse et output-nummer. Så det er denne her 0, og denne her er 1. Sånn at denne her er til andre output fra en tidligere transaksjon, som er input. Og så må da klienten sjekke hvor mange bitcoin er det der. Og da finner han 14. Og så er det noen signaturer her. Det er først en offentlig nøkkel. Jeg skal komme inn på den. Det er faktisk først signaturen og så den offentlige nøkkelen. Ja. Og så er det noen outputs. Og der ser du de skripta. Og så skal jeg bare gå videre og prøve å forklare i neste slide hva det er for noe. Altså, den bitcoin-adressa som du overfører til, det er en hash av en offentlig kryptonøkkel. Og det er da en adresse som vi ser her. Det er en hash av en offentlig kryptonøkkel i Base58-format, for det er enkelt å klippe og lime. Og 58 i stedet for 64, det betyr at du kutter ut bokstaver og tegner seg veldig like hverandre. For eksempel så finner du ingen liten L, men du finner ett tall. Sånn at det går an å lese deg uten å lese så lett feil. Den kan du da overføre bitcoin til. Og når du bruker når du bruker bitcoin som er sendt til den adressa, så offentliggjør du den offentlige nøkkelen og signerer transaksjonen med den private nøkkelen. Signerer du hele transaksjonen. Det er altså, skal vi se, det er den der.
Det är signaturen och den offentliga nyckeln, den kommer här bort en plats. Jag fick inte plats det hela utan och krympa för massa. För den där är ganska lång. Och så är skriptet där så börjar med den signaturen och den offentliga nyckeln på stacken och så ja, jag vet inte gå in jag går inte in och förklara nöjaktigt vad dessa uppkoderna gör. Jag tror jag bara visar till den wikien där. Ja. Det, och du kan lage väldigt avancerade skript så altså du kan nästan alla transaktioner ser sån ut. Men du kan också lage avancerade skript som säger att en transaktion måste signeras av flera privata nycklar, för exempel två av tre nycklar eller en av två eller två av tre eller den masternyckeln här för exempel. Så att du kan lage avancerat system där du måste ha kosignaturer, alltså du måste ha flera så signatur signerar en överföring eller eventuellt att enten må chefen signera eller så må två andra signera och såna ting. Så du kan ha ganska avancerat skript utav detta där. Det är också möjligt att säga att dina outputen inte kan brukas för ett eller annat visst tid i framtiden och såna ting, att du har tidslås på dig. Det är massor av att du kan göra. Dessa transaktionerna kommer i en global transaktionslogg. Det kallas en bitcoin-block, alltså en block. Och när den är cementerad i en block så är den permanent och kan inte reverseras. I alla fall inte lätt. Det blir genererat en ny block hver tionde minut. Och det ligger väldigt massa arbete in i att generera en sån block. Det, ja, jag kan... Jag kan pröva att förklara lite vad du gör när du genererar en block. Då tar du listan över transaktionerna och hashar det. Och så genererar du utav det en blockheader och lägger in en tillfällig värde där. Ett tidsstämpel och en tillfällig värde. Och den tillfälliga värden kan du då variera tillfällig. Och efter kvart så du då och när du då varierar den tillfälliga värden så bara inkrementerar du den med en för exempel och så tar du en hash av det. Och visst den hashen är mindre än ett speciellt mål så blir det en gyldig block. Då kan du sända in den och det du vinner då är 25 bitcoin plus värdien av utbrukt input i transaktioner, alltså det vi kallar transaktionsavgift. Så att det är ett incentiv till att ta med då flest möjliga transaktioner som i alla fall har en avgift. I praxis så kommer du stort sett med hvis du inte har med i avgift också, men då tar det längre tid. För det är de flesta snilla att ta med någon få transaktioner utan en avgift hvis det är. Ja. Så det är ledig plats. Ja, och hvis de sista 2016 blocken blir genererat på mindre än 2 veckor så blir den målet det tal som hashen måste vara under, det blir då justerat. Så att i løpet av nästa 2 veckors period så ska det vara i genomsnitt 10 minuter mellan hver block. Så det där regulerar sig själv och alla dessa reglerna är nedfällt i systemet från grunden av och det kan inte ändras. För hvis du prövar ändra det, prövar generera mer än de 25 bitcoin per block eller något sånt, så blir det bara ignorerat av alla de andra. För det är rent konsensusbaserat system. Hvis ikke de andre er enige, så får ikke du, då vinner ikke du de 25, så då vinner du ingenting. Och hver blokk refererer til blokka før, sånn at det blir en kjede som går helt tilbake til den første blokka. Og den eneste, altså den beste kjeden, den gyldige kjeden, er den som er utført mest arbeid for å generere. Normalt er den som er høyest eller har flest blokker i seg. Den som har flest blokker i seg og er gyldig, det vil si at alt med vanskelighetsgrad og alt sånt stemmer, den vil da være den som er utført mest arbeid for å generere. Og for å annullere en tidligere transaksjon så må du da gå tilbake til blokkene er i, og blokkene før der igjen,
og så må du generere alle senere blokker på nytt uten den transaksjonen. Og da må du ha mer regnekraft enn hele bitcoin-nettet til sammen. Og det altså sikkerheten ligger i at det neppe noen som klarer det og oppnår det. Og det, hvis de klarer å oppnå det, så kan ikke de begynne å gi bitcoin til noen andre, men de kan annulere tidligere transaksjoner. Altså de kan begynne å rulle tilbake igjen. Så det vil være katastrof om noen klarer, men foreløpig så ser det ut som folk oppfører seg pent. Det blokk ser jo kanskje sånn ut. Det ser jo egentlig ikke sånn ut. Dette her er bare visuell, det er jo bare rekmetall, men her ser du den hashen av blokka, og så er det ganske lite. Og her er referansen til den forrige blokka. Og der er tidsstempelet, og der er vanskelighetsgraden. Ja, dette der er oppgitt i noen sånne bits, altså det blir... hvis de første... Ja, skal vi se. Hvis du begynner der da. Og det så kommer derifra, hvis de første bitene der er under det der, så er det gyldig blokk, og da ser du at det der er under. Vi skal se da, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja. Jeg kan ikke begynne å telle. Ja, 830 transaksjoner i den blokka, det, og så har du... det der er Merkel-rota, det er et rota av et hash-tre, av alle transaksjonene i den blokka. Og så nonce, det er et tilfeldig tale. Og så er det da en liste med transaksjoner. Her ser du den generasjons Coinbase generasjon, altså den at nye bitcoin blir generert, den første transaksjonen her. Det er 25 bitcoin. Og så er det dette der, så er alle avgifter som er samlet inn. Ved at det er brukt flere bitcoin her enn det er sendt her. Så jeg vet ikke, dette der blir litt for spesielt interessert. Skal vi se. Gikk jeg for langt nå? Ja. Ja, altså hersen må være under kravet som jeg setter difficulty. Ergo er det veldig vanskelig å lage, for jeg går ikke an å reverskjøre den baklengs, den hersfunksjonen. Den må du alltid bare prøve fremover og se om det virker, og hvis ikke, så må du endre den, det tilfeldige tallet og prøve på nytt. Og hvis jeg har brukt opp alle mulige tilfeldige taler, så går det an å sette klokka et sekund frem. Det er det sannsynligvis på tide å gjøre uansett, når du har prøvd allerede tilfeldige taler. Så prøver du igjen. Eller eventuelt endre transaksjonene seg med. For det kommer jo hele tiden nye, sånn at det er bare å legge til flere. Så kan det hende at du får inn mer i avgift også. Ja. Det med avgifter har jeg forklart. Og Coinbase-transaksjonen er den som genererer en ny bitcoin, og så kan blokkene være opp til 1 megabyte store, og det er en DOS-beskyttelse igjen, kan du si. Du kan ikke bare gå inn og lage en hel masse transaksjoner, fordi da... men søren. Det er grenser for hvor fort den blokkjeden kan vekse. Så at hvis du lager en hel masse transaksjoner, for å prøve å gro den blokkjeden veldig fort, så blir det veldig dyrt, fordi at du da må legge med avgifter som da det krever for å legge deg til. Og du kan ikke som en sånn, hvis du, la oss si at du kontrollerer en veldig høy, stor hash-rate, så kan ikke du bare generere blokker som er gigantisk store. Fordi hvis det er større enn det der, så blir ikke det godkjent av de andre. Det vil jo være et denial of service-angrep. Hvis du da måtte begynne å laste ned blokket på flere gigabyte. Så jeg vet ikke... Det er veldig, egentlig veldig vanskelig å forklare bitcoin teknisk, hvordan det virker. Vær på denne måten. Du må nesten prøve da selv. Og gjerne med en klient som viser litt mer detaljer om hva som skjer. Men som jeg sier med
med penger generelt. Altså, det veldig få som vet de integrerte detaljene om hvordan det vanlige pengesystemet virker, og hvordan bankene lager penger og alt dette greiene der, heldigvis. Og du trenger egentlig ikke å vite så mye om hvordan bitcoin virker heller. Det viktigste er at den, altså, det er grunn bare å ta i bruk og begynne å bruke, og så er det greit å vite og kunne følge noen enkle regler. For eksempel ta backup av lommeboka, og andre regler som gjør at du kan ta bedre vare på personvernet. For det er det neste jeg skal snakke om. Det er personvern i forbindelse med bitcoin. For alle vet at bitcoin-transaksjoner kan spores. Og det er... Altså, kontanter er jo kanskje det mest anonyme betalingsmiddelet vi har i dag. Og det er nok mer anonymt enn bitcoin, det er ikke noe tvil om det. Men begge disse der er veldig mye bedre enn kortbetaling. For med kortbetaling så er du like mye produkt som kunde. Fordi kortselskapene, de tjener mesteparten av pengene sine på, tror jeg. Jeg vet ikke om det er mesteparten, men i alle fall en veldig, veldig stor del av pengene sine på å selge informasjon om handlevarene dine og så videre. Jeg vet at for eksempel PayPal, der er det veldig høye gebyr for å overføre penger fra kreditkort og inn på PayPal-kontoen. Og det er fordi at PayPal ikke vil gi fra seg informasjon om hva kundene har kjøpt til kreditkortselskapet. Og da må de betale høyere gebyr. Fordi da kan ikke kortselskapet tjene penger på å selge den informasjonen vi gjør. Og det selger videre til analyseselskap og butikkjeder og sånt, så analyserer handlevarene dine og skreddersyr reklame. Jeg vet ikke, er det noen som har unger her, sånn, som fått unger i løpet av de siste 10 årene? Det var ikke noen. Jeg skal i hvert fall garantere at de som gjør det, de oppdager det at sånn 6 måneder ut i graviditeten, så begynner det å sprette, så begynner postkassen å fylle seg opp av reklame for all mulig slags babyprodukter, barnevogne og bleiebøtte og alt mulig rart. Og så kan du begynne på, hvor har jeg den informasjonen fra? Hvordan vet jeg at vi venter unger? Det er rett og slett fordi at de ser på hva du handler. Og det er 40 ulike ting de ser på, parameter. Så der jeg ser det både om en jente er gravid, og hvor langt hun er i graviditeten. Og det der er jeg veldig treffsikker på. Altså det ser for eksempel, begynner hun å kjøpe spesielle kosttilskott, kanskje det er hun begynner å kjøpe mindre parfymert såpe, slutt på å kjøpe bind og tamponger, sånne ting, da går signaler. Og så sender jeg reklame, tilpasset hvem som venter unger. Og butikkene må godta kontanter, for det er jo tross alt et tvungent betalingsmiddel. Men kjedene, de vil ikke innføre nye betalingsmåter der de ikke kan spore handlevarene til kundene. For det er såpass masse verdt for deg når de skal lage reklame, tror jeg i hvert fall. Jeg var på en konferanse i Trondheim som heter Betalingsformidling 2014. Og der var han sjefen for betaling i Coop. Han sa det rett ut at det var ikke snakk om å innføre noen andre betalingsmåter enn der de kunne spore da, kundene og hva det er deres handlevaner. Og du ser de aller fleste kjedene har også egne kort, rabattkort, trumfkort og lignende, så en da gjerne vil at kundene skal bruke for å få rabatt, sånn at de kan analysere handlevanene. Det er veldig viktig for deg. Så derfor så tror jeg ikke at noen store butikkjeder kommer til å ta i bruk bitcoin som betalingsmiddel. Ikke i butikkene. Så håpet vårt ligger hos de mindre uavhengige butikkene. I alle fall at det er de som starter det. Vi må også si at alle bitcoin-transaksjoner er offentlige.
Så hvordan skal du egentlig sikre deg anonymiteten i bitcoin? Men det som ikke er offentlig er hvem som eier adressene. Og der er det enkelt unntak, fordi det er for eksempel en del offentlige donasjonsadresser. Sånn WikiLeaks for eksempel har en donasjonsadresse som du kan donere til, og da er den offentlig. Hvis du sender bitcoin til deg, og noen kan spore de bitcoinene du sender tilbake til deg, så vet jeg at du har donert penger til WikiLeaks, for eksempel. Det kan jo være at noen vil skjule det. Men det er en måte av det, altså, og det er veldig lett å de-anonymisere seg selv. Hvis du offentliggjør bitcoin-adresse som du bruker flere ganger, for eksempel. Eller det holder bare med hvis du offentliggjør en adresse som du bruker en gang, og så sender vi videre til en annen kjent adresse, så har du på en måte de-anonymisert deg selv. Så det er noen regler du bør følge. Og det er for eksempel at du bare, når du mottar bitcoin, så passer du på å bruke en ny adresse hver gang. Ikke bruk den samme adressen flere ganger. For da, altså da må du de-anonymisere hver eneste adresse du har brukt for å kunne klare å spore deg til deg. Og vær forsiktig med sånne offentlige adresser, helst be om en ny hver gang. Og så er det, hvis du virkelig vil være anonym, så er det system som går an å bruke. Det er CoinJoin, eller Shared Coin, som er basert på CoinJoin. Da er det flere som går inn med en pott bitcoin og en pott med transaksjoner. Jeg har så og så mange bitcoin jeg vil sende deg her til. Og så blir dette der generert en stor transaksjon av, og når alle er fornøyde, så blir den sendt. Og dette der er også ikke tillitsbasert. Altså det er, du får ikke, det er ingen som får sendt den det er bitcoinene dine uten at din transaksjon er med. Altså det er din output, kan du si. Eller så dere den transaksjonen jeg viste i sted. Skal vi se. Jeg kan nevne det også. Jeg kan gå tilbake til den. Den her. Du ser det er to outputs. En av dem er bitcoin som er sendt en eller annen plass. Det kan enten være 1,008 eller 12,9919, det vet ikke vi. Og den andre er sannsynligvis, det vet ikke vi, men sannsynligvis så er den andre gått tilbake igjen til samme eier, samme person som sendte den. Men da en ny adresse. Og hvis du klarer å spore de vekslepengeadressene og finne ut at ja, den her er sendt til WikiLeaks, det vet vi. Ergo må den være sendt tilbake til deg, sannsynligvis. Så kan du gjøre litt sporing der også. Sånn at det er viktig, derfor er det viktig å unngå sånne adresser som blir brukt veldig mange ganger. Skal vi se. Skal jeg finne tilbake? Ja. Rekkefølger på de transaksjonene, forresten, de outputene er tilfeldig. Så du vet ikke automatisk ut fra en transaksjon, hva som er vekslepenger, men av og til kan du gjette det frem til, for eksempel hvis det er fryktelig mange decimaler i en output, og den andre er rund, så har du sannsynligvis sendt den rundesummen, og så har du fått tilbake igjen resten. Det går også an å lure systemet rett og slett for å sende en transaksjon til seg selv i ny og ned, og dermed så vil du en som analyserer dette der kanskje tro at du har sendt bitcoin til noen andre at det ikke er dine hender lenger, sånn at når du bruker det neste gang, så vet ikke de hvem det er, og så prøver de, så går de seg vil. Men vær obs på det, altså, at det er bitcoin-transaksjoner er offentlige, og det er lett å de-anonymisere seg selv, men det krever veldig mye mer jobb enn et kreditkortselskap trenger for å finne ut hva de har brukt pengene på. Og selv om de finne ut at du har brukt pengene i en spesiell butikk, for eksempel, så vet jeg jo ikke hva du har kjøpt, nødvendigvis. Så jeg vet ikke om dere har lagt merke til at kursen på bitcoin varierer en del. Jeg har også, ja, det er nok så lagt merke til det, ja. Fordi det er jo en viss økonomisk risiko
dette her med å bruke bitcoin. Fordi du kan kjøpe noe bitcoin, og så opplever du at kursen går ned, og så har du råd til det du skulle kjøpe likevel. Det sånn at kursen varierer masse, og så er priserne, hvis du ser en vare, så er priser i bitcoin, så den kanskje priser noe nå, og så er kvarter senere, så er prisen en annen. Fordi han ikke er knyttet til bitcoin, men han er knyttet til en annen valuta, altså bare omsett, altså konvertert til bitcoin, der og da. Og gjerne da en annen valuta som også varierer i kurs. Og dermed så, det kompliserer jo ting dobbelt. Så jeg har selv en strategi for å hantere den risikoen, uten å begynne å bli spekulant. Og det er rett og slett å kjøpe noen bitcoin for en sum du har råd til å tape. Altså en sum som er, ja, som du kan risikere. Og hver gang du bruker bitcoin, så kjøper du inn bitcoin, nye bitcoin med en gang, som til erstatning for deg du har brukt. For da betaler du det, den tingen du har kjøpt er verdt der og da, sant? I stedet for å betale i stedet for å ta hele den risikoen med valutasvingningene, så betaler du da det om det er verdt der du kjøpte den. Og hvis du virkelig skal unngå å spekulere, så hvis kursen har doblet seg, så ser du halvparten. Og da setter du igjen med akkurat den samme summen som du hadde råd til å tape i bitcoin, men du har fått tilbake pengene. Sånn at du setter dem bare med bitcoin, for så på det tidspunktet har vært den samme summen. Og da har du eliminert risikoen, du har ikke tjent noe heller, for du har ikke fått tilbake mer enn enn det du kjøpte for, men da setter du med gratis bitcoin, som en sånn slags cash. Det er en enkel, veldig enkel strategi. Det er mer avanserte. De selger halvparten hver gang prisen dobler seg, og kjøper inn igjen hver gang prisen halverer seg. Og det er jo en enkel måte å tjene penger på, sånn som kursen har variert i det siste. Men, ja. Så er det regulering, da. Og det er jo litt... Det er et veldig vanskelig tema når det gjelder bitcoin. Det er... Nemlig, der er det full forvirring. Altså, bitcoin i seg selv er jo regulert av matematikk, kun matematikk. Det er ikke noe politisk regulering i hele tatt. Det er sett i stein fra starten av, og alle må være enige i reglene, eller så virker det til. Men i grenseflata med Lafiat-penger og bitcoin, så er det full forvirring. Skattedirektorat, for eksempel, hevder at bitcoin ikke er et gyldig betalingsmiddel. Og Finanstilsynet er avventende og vil ikke konkludere. Jeg kan gå videre, skal vi se om. For eksempel, merverdiavgiftloven sier at det er omsetning av finansielle tjenester unntatt loven, herunder utføring av betalingsoppdrag, og omsetning av gyldige betalingsmidler. Skattedirektoratet, det sier at bitcoin ikke er et gyldig betalingsmiddel. Ergo, så skal det være moms på bitcoin. Men dette der blir litt mer komplisert. Noe jeg ikke har sagt noe om er, og det har jeg spurt Finanstilsynet om, det er hvis, hva om skal vi se, eller jeg kan fortsette på den der. Altså, dette der har jo da noen, en del konsekvenser for de som skal bruke bitcoin. Altså, hvis en privatperson kjøper bitcoin i Norge fra et norsk firma for å betale en vare med bitcoin, så må han betale 56,25% moms til sammen. Hvis man kommer da momsen på vare, la oss si at den i utgangspunktet koster 100 kroner, så må man betale 125 totalt på grunn av når du har lagt til momsen. Og så må man da kjøpe bitcoin for 125 kroner og betale momsen på det igjen, så koster det da 156 kroner og 25 øre. Det samme. Og det er jo ikke helt ditt intensjonen med merverdiavgiften. Hvis derimot den nordmannen kjøper bitcoin i utlandet, så er det ikke noe moms på betalingsmiddel. Ingen EU-land har moms på bitcoin, siden bitcoin ikke er i tjeneste i EU.
Det är väl det var snack om att Australien skulle ta moms på bitcoins på samma sätt som Norge, men jag vet inte hur det där är inte. I alla fall så är det stick i strid med alla intentioner i mervärdeavgiftslova. Alltså jag vet inte vad skattedirektoratet har tänkt. I alla fall hvis det där är sånt som jag egentligen slutar eller finner på en eller annan konstruktion med något firma i utlandet och styr för att ja, och inte sälja bitcoin, men jag kan sälja värdekuponger som kan lösas in i bitcoin hos ett firma i utlandet för exempel. Men jag ska göra det där, jag ska vara väldigt försiktig när jag lagar sån konstruktioner, eller så kommer skatteetaten och säger att ja, men här har du prövd att omgå lova. Jag själv sagt har jag prövd att omgå lova. Varför eller tror du jag gör det sån? Vill jag säga då, men det kan jag ju inte. Alltså, jag måste finna på en bättre undskyldning. Ska vi se. Och så har du andra reglering, för exempel det med betalningstjänst, det är strängt reglerat här i landet. Så vad om jag tar emot norska kronor från en kunde för att betala en tredjepart med bitcoin? Det är betalningstjänst. Den är förhoppningsvis undantagen i det skatte, alltså den mervärdeavgiftslova, den punkt C om betalningstjänst, inte då då tränger inte nödvändigtvis vara ett betalningsmedel, gyldig betalningsmedel, bara ett betalningstjänst. Och så säger Finanstilsynet om det att Finanstilsynet har så långt inte konkluderat i om tjänster som skisserat i avsnitt år för faller innanför eller utanför det norska finansregulatoriska regelverket. Och det svarte de i januari i år, sände ett spörsmål i november i fjol. Och så det vet jag inte. Jag prövde att spöra dig då tillbaka. Ja, men hvis jag startar i sån tjeneste, kommer jag i fängsel hvis dere finner ut att det här är koncessionspliktig? Hvis dere konkluderar en gång? Det har jag inte fått svar på. Så att det ja. Det gör det ju extra inflykt att bruka bitcoin här i landet. Så skattedirektoratet menar att bitcoin inte är ett gyldigt betalningsmedel. Att man ska betala dubbel moms om man betalar varor med bitcoin köpt av ett firma i Norge. Finanstilsynet vet inte om betalningstjänster baserat på bitcoin är koncessionspliktiga. Och då kan vi ändå med att skattetaten kräver moms för utföring av koncessionspliktiga betalningstjänster. Som ja, är själv motsägning i lova, men det jag har snackat med flera jurister och säger att ja, men det går gott an. Det kan gott finna på att tolka lova helt olika. Jag är glad jag inte är jurist. Eller egentligen skulle jag önska vara jurist, för då hade jag kanske skönt något av det här, men ja. Så en liten uppsummering. Det är säkert många frågor, så jag har sett av lite tid till det. Bitcoin är alltså ett säkert betalningsmedel, så inte baserat på gäld och inte något tillit, men på matematik och kryptografi. Och konsensus om reglerna så gäller. Bitcoin-transaktioner är spårbara och pseudonyma och anonyma nog för de flesta som följer enkla regler, men kanske inte för alla. Butiker då kan inte acceptera bitcoin med det första, men enkla butiker kan till och göra det, och speciellt i netthandel, för där är det ju väldigt praktiskt. Du sänder bitcoin på sekunder och nästan gratis. I motsättning till kortbetalning så innebär det mycket större risk, speciellt för de mottagarna av pengarna, men också för dig, för kreditkortdetaljer kommer ju på avväg hela tiden. Och mottagaren kan inte veta säkert om det är svindel eller inte för ett 90 dagar eller något sånt. De kan vara säkra på att de får pengar, faktiskt får pengar om sina. Så där är netthandel är speciellt populärt. Ja. Och om inte skattedirektoratet täcker till vete eller lovmakarna täcker ett grepp, så kommer all handel i Norge till att föregå alltså bitcoinhandel till att föregå mellan privatpersoner och delvis i det grå. Fordi det är ingen som kommer att köpa bitcoin till 25% extra överkurs.
Så det är ja, folk vet inte betala dubbel moms, momsen är hög nog som man är. Så det det enaste de uppnår är att sända handeln under jorden. Och samma är banker och på grund av all skrämselspropaganda runt Bitcoin. Och all den osäkerheten så är alltså banker det är en gjennomreglerat. Det driver en helt gjennomreglerad bransch. Det är ingenting bankerna driver med så inte är grundigt reglerat i alla möjliga massa föreskrifter och lov och allt sånt. När jag kom bort in också är Bitcoin så är helt i en gråzon och oreglerat och allt sånt. Då blir jag skeptisk. Det har jag inte lust att befatta sig med. Och det ja. Och som du ser av det som är på det alltså på reglerna så ingen vet vad som faktiskt gäller så är det klart det att för bankerna så fortonar det här sig som att gå ut på en hängebru i mörker utan räckverk. Alltså det är ja, skumla grejer. Så ja. Så det jag hade hoppat att det kommer något från finanskommittén. För då hade det kommit en uppfordring här till att göra något med saker. Men vi får hoppas att det ser på streamen eller upptaket på. Så då, är det spörsmål? Ja. Jag hade ett spørsmål om butiker. Så jag prövar att se det från butikers perspektiv. Så jag driver en liten butik och så säljer jag ja, diverse brus, utländska brus i Norge. Då lurer jag på alltså för mig som driver butiken, varför borde jag ta emot Bitcoin? Vad tjänar jag av det? Och när jag tänker på risken som jag har hört av andra, varför borde jag se på Bitcoin som en alternativ betalningsmedel i butiken? Ja. När det gäller kursrisiko så är det finns det lösningar. För dig som driver butiken så att den som driver butiken får ta emot Bitcoin, men Bitcoinen går till en tredjepart så sänder dig pengar istället för. Alltså så att du får pengar in på konto. Du tränger inte befatta dig med Bitcoin i hela tatt. Och då har du ingen kursrisiko heller. Som det så är att med Bitcoin-transaktioner så är det ju väldigt lite avgift och det är kunden som betalar den avgiften. Hvis du tar kreditkorttransaktioner idag så är det gärna du som betalar den avgiften. Och den är väl den är gärna 3,5% eller något sånt för Mastercard. Plus att det tar mycket längre tid för att få pengarna. Med Bitcoin så får du ju pengarna med en gång på något sätt. Så ja, alltså det är rimligt riskofritt. Alltså visst så går vi en trepart så måste du ju stole på treparten. Att du får pengarna för dig, men du får det måste du ju med kreditkortsällskap också förstås. Och så får du pengarna enten samma dag eller nästa som regel så att det är inte någon väntetid för så länge det Bitcoin kommer fram så tar inte det sällskapet någon risiko. Alltså de har fått sina bitcoin och det får de med en gång. Men med kreditkortsällskap, de är nödda att ta höjd för att kreditkort kan vara stjåle och så vidare. Sant? Och så sätter de där med en hel massa risiko. Och det tränger ju inte de som brukar bitcoin göra. Då har du pengarna med en gång. Følge opp det som han spurte om. Ville du være villig til å være tredjepart i den saken der? Ja, det er jeg faktisk for noen. Så ja, jeg har et system for det. Men det er litt sånn i testgruppa enda, og grunnen til det er det der Finanstilsynet skrev.
med at de har ikke konkludert om det er konstruksjonspliktig eller ikke. Og jeg, det er begrenset hvor stor risiko jeg er villig til å ta på den fronten. Så det forløpig kan argumentere med at det er under utprøving i påvente av at det kommer til en konklusjon, og da håper jeg rett. Men jeg skulle ønske at jeg fikk svar på hva skjer hvis jeg starter dette her, og de ettertid finner ut at nei, det er konsesjonspliktig, og det er jo helt klart at det er. Selv om vi ikke hadde konkludert da, så har vi konkludert nå. Så, ja. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke vil svare på det. Men, ja. Det virker som det har dukket opp mange konkurrenter til Bitcoin etter hvert. Er det samme prinsippene de bruker, eller er det noe annet? Ja, det er som regel det samme prinsippet. De aller fleste bruker akkurat det samme prinsippet, men det har variert litt på noen av parametrene. For eksempel så er det noen som bruker andre hash-funksjoner enn SHA-256 for å hashe ting, altså lage blokker og så videre. Noen har kortere tid mellom blokkene, andre har litt lengre tid mellom blokkene faktisk, og så er det forskjellig pengemengde. Det er grunnen en hel masse forskjellige variabler, så det bare varierer på. Og veldig masse av dette der er ren svindel, altså det er laget for å pumpe om prisen litt, og så prøver å få mange til å kjøpe, og så dumper de, og så tjener de en slant på det, for eksempel. Sant? Altså det dukker opp nye sånn kryptovaluta hele tiden. Andre er ganske fundamentalt forskjellige, sånn som Ripple og... Ja, det er Ripple, og så er det en til. Hva er det en til? En annen ny enn på S. I alle fall, de er forskjellige på den måten at de er faktisk gjeldsbasert. Der må du ha tillit til noen som utstader den valutaen du handler med. Så det er litt forskjellig ut og går. Men... De fleste er da fundamentalt helt like bitcoin, men med noen få justeringer i ulike parametre. Ja. Om noen vil bruke bitcoin til å for eksempel hvitvaske penger, er dette en av grunnene til at skattedirektoratet er litt averse til å ta den risiko, vil du sagt? Ja, altså, hvitvasking er for så vidt et problem. Jeg har vært utsett på mange sånne forsøk selv. For eksempel så var det nylig en som skulle kjøpe bitcoin, og det tok veldig lang tid før pengene kom. Det var noe en ting. Han påstod han hadde overført, men pengene kom ikke for lenge etter at det burde vært fremme på konto. Og så er det det at jeg ser ikke hvem pengene er ifra før neste dag. Men neste dag så jeg at det var fra Norsk Rikstoto. Og han ville handle igjen. Han hadde allerede bestilt flere bitcoin. Så jeg ringte Norsk Rikstoto og spurte, hva er dette her for noe? Og så, ja nei, det er noen som har tippet og sendt pengene til din konto. Det er helt sikkert i orden. Og ikke noe lureri og ikke noe... Og det er skattefritt, og det var ikke noe å bekymre seg for. Men jeg insisterte på at jeg måtte sjekke dette her nøyere, for dette her er ikke vanlig. Så da, og de sa at jeg skulle gjøre det. Og så fikk jeg litt senere da en telefon fra en annen fyr i Norsk Rikstoto. Så sa de at ja, det her var svindel. Det var en som hadde tippet ved hjelp av stjålne kreditkort. Og da fått sendt gevinsten over til min konto. Og de andre pengene var på vei. Så da, det endte med at jeg sendte tilbake igjen den andre gevinsten, for den hadde ikke betalt ut noe bitcoin for. Samtidig så mente Norsk Rikstoto at jeg ikke skulle tape noe på det her, sånn at jeg fikk beholde den første. Men det er en måte å kvitvaske penger på. Jeg har også vært utsett for noen som vil kjøpe bitcoin for en stor pengesum. Og jeg stusset veldig på dette der, fordi at vedkommende sendte da en mail fra en eller annen sånn anonymiseringstjeneste og oppgav fullt navn og fulle personalia og bankkontonummer og full pakke. Jeg tenkte, hva i alle dager er dette der for noe?
Og da viste det seg nok at det var en som prøvde å presse en fyr med det navnet for penger. Og ville at vedkommende skulle sette pengene inn på min konto, sånn at, og han får bitcoin tilbake. Så, altså den utpresseren da får bitcoin tilbake. Helt anonymt og kvitvasket, sant? Ferdig. Så det masse sånt ute og går. Jeg klarer heldigvis, har heldigvis til nå klart å avsløre de som har prøvd seg. Så, men det stor risiko. For mottakerne av bitcoina, den som mottar bitcoin, er da ganske liten risiko. Men for de som veksler penger mot bitcoin, er risikoen stor. Kan man ha bitcoin i lomma, altså frakte dem portalt? Og ja, ja. Hvis man skulle handle i Oslo sentrum lørdag, hvor lang tid tar en fysisk transaksjon i en butikk med lang kø? Ja, altså det vanlige, hvis du bruker en tjeneste, for eksempel BitPay eller noe sånt, det vanlige butikkene gjør det, så har de et system sånn at i det de ser transaksjonen på nettet, så er den godtatt. Da garanterer BitPay for at den transaksjonen er i orden. For en måte er sånn, du kan ha noen sånne race conditioner, for du sender to transaksjoner som bruker de samme bitcoinene, da vil bare en av dem bli godtatt. Men deres nett, de har masse følere ute i og oppdager det om det kommer to, om noen prøver å utnytte det systemet på den måten, sånn at de føler seg såpass trygge at de garanterer for mottak i det de ser transaksjonen ut på nettet. Men har jeg en wallet i lomma i form av en USB-pinne? Må du jeg stikke den inn i kasseapparatet, eller hvordan foregår det praktisk? Du kan for eksempel ha det på en smarttelefon, og så setter personen i kassa med si, et nettbrett, eller det er også ferdig. Det finnes et kassesystem som kan vise en firkantkode på kassa, men ofte så har de bare den enkle løsningen med et nettbrett, eller en mobiltelefon selv. Så det viser en firkantkode med adresse på, og summen inn bak til den. Så skanner du den med din mobiltelefon og trykker send, og så har du sendt deg bitcoiner i bero. Og da, det er sånt det er ferdig system for, og det går fortere enn å betale med kort. Og drive og taste koder og sånne ting. Jeg testet jo det, jeg donerte litt penger til OpenSSL for noen måneder siden, og det var en veldig grei websida der det kom opp en adresse og en QR-kode og punchet den inn i kalenderen, eller klept og limte den inn i bitcoin-applikasjonen min. Og 4 sekunder senere så skiftet websida til grønn hake, pengene mottatt. Ja. Det var veldig kjekt og greit. Ja. Men finansministeren sa jo på Stortinget for noen måneder siden at det fantes minibanker som man kunne ta ut bitcoin der. Det hørtes litt sånn ut på finansministeren. Kan du fortelle litt mer om de? Ja da, det er mange produsenter faktisk av bitcoin-automater. Der du fôrer deg med pengesedler, og så får du bitcoin ut. Altså du, enten at automaten skanner en adresse, eller at du skanner en privat nøkkel og overfører til den, men vanligvis er at den automaten har et kamera, så kan skanne en firkantkode med din adresse. Og så putter du på penger, eller han viser en vekslingskurs, og så putter du på penger, og så får du bitcoin for de pengene du har puttet på. Altså en slags omvendt minibank. Og det virker, noen av det virker også i revers, at du kan selge bitcoin til automaten og få penger ut. De er foreløpig ganske dyre, og jeg har ikke tatt risikoen på å investere igjen, for hvis jeg må begynne å selge bitcoin med 25% moms fra en sånn automat, så er ikke det vits i. Da kommer jeg aldri til å få selge så mye at jeg tjener inn igjen investeringen. Heidi Lunde heter jeg, og har et spørsmål om skalerbarhet, fordi svært mange av bitcoin-idealistene ser ut til å ha en sterk tro på at bitcoin kan være et alternativ til bankvesener i særlig fattige land med korrupte systemer, der det er du har ikke fungerende institusjoner og null tillit mellom borgerne. Men jeg lurer da på hvordan en fattig bonde i Kongo klarer å opparbeide seg bitcoin, eller kan komme inn på bitcoin-markedet hvis han ikke allerede har en betydelig sum penger, eller en ganske kraftig maskin som gjør at han kan generere dette selv. Og gitt at det bare, altså, det er en begrensning på 21 millioner bitcoins,
hvordan det eventuelt kan utvikle seg, for selv om det nå en god stund fremover før det taket nådd, så vil det jo på et eller annet tidspunkt bli vanskeligere å komme inn på det markedet. Og det 7 milliarder mennesker som eventuelt skal dele på det finansmarkedet, og hvilke utfordringer ser du med det? Ja, det 21 millioner bitcoin, men som sagt det med 8 decimaler bak. Så det som sannsynligvis kommer til å skje at i stedet for å handle med bitcoin i fremtiden, så handler vi med millibitcoin. Med 5 decimaler bak. Og så med mikrobitcoin. Og så videre. Sånn at du kan... dette der det kan deles opp. Altså 21 millioner på en måte... Det fordi at det punktum, eller komma, kan du si. Det ble bare tilfeldig sett på midten på et eller annet tidspunkt. For å ha da i starten en grei egning å forholde seg til. Og da var jo en bitcoin bare verdt 0,06. Dollar eller et eller annet sånt, så det var jo nesten gratis. Sånn at du måtte ut med ganske høye summer med bitcoin hvis du skulle kjøpe noe da. Altså en pizza kostet 10 000 bitcoin eller noe sånt, så det var ja, helt andre summer enn i dag. Sånn at, men nå ved siste store boblen og bitcoin var over 7 000 kroner, så var det mange som skiftet til å bruke millibitcoin som egning i stand for bitcoin. Og da har du fortsatt 5 decimaler, mens i kronene så har du bare 2. Så vi i praksis ikke bruker lenger. Så jeg tror ikke mengden av bitcoin nok stort problem. Når det gjelder han i Kongo som skal skaffe seg bitcoin, så må han skaffe seg det på samme måte som han skaffer seg penger, altså han selger nok for bitcoin, for eksempel. Jeg snakket med en nordmann som hadde sendt noe, han var med i noe sånn uhjelpsprosjekt nede i Indonesia. Og der hadde han betalt med bitcoin. Og det gikk helt fint, han hadde kjøpt ting fra Norge. Han hadde sett i Norge og betalt med bitcoin til noen i Indonesia, så hadde han levert de varene lokalt der nede. Og det var jo helt uten gebyr og alt sånt, sånn at det var jo helt en kjempeenkel måte å betale på, veldig sikkert for alle. Med unntak av at han må jo stole på den leverandøren nede i Indonesia. Men du må jo stole på et folk på et eller annet tidspunkt uansett, på en måte. Så det går godt an, og altså, i en triverden så det mange som bruker det den dag i dag. Og i en triverden så det jo veldig mange som ikke har noe bankkonto i det hele tatt. Noen av landene baserer seg allerede på betalingssystem som fungerer på mobiltelefonen. Og bitcoin kan godt fungere fint på en mobiltelefon, eller i alle fall en noenlunde smart mobiltelefon. Det som eskaleringsproblemet i bitcoin, som jeg nå prøver å finne en løsning på, det er, største problemet er den blokkgrensen på 1 megabyte. Det har ikke vært et stort problem enda, for det veldig få blokker som faktisk så store at transaksjoner må stå i kø og vente. Men... det kan altså det avgrenser mengden av transaksjoner til omtrent 20 sekunder med altså vanlig transaksjonsstørrelse. Så da blir det etter hvert nødvendigvis dyrere, altså du må betale mer overføringsgebyr hvis de ikke hever den grensen. Så nå det spørsmålet hva de skal gjøre for å få til det. Det flere alternativer ute og går. Det ene er jo å endre protokollen, men det veldig vanskelig. For den jeg har sett i steinen, så alle må være enige om at den skal endres for at det kan gjøres. Og det andre alternativet er sidekjeder, kan du si. At du lager en kjede ved siden av bitcoin for sånne små transaksjoner. Det blir nesten en alternativ valuta, men ikke helt. For den da uløselig knytt til bitcoin. Men der du kan gjennomføre mikrotransaksjoner. Så det flere ulike løsninger. Jeg vet ikke hva det ender på, men det er i hvert fall et problem som mulig å løse. Forløpig så ikke det kritisk, sånn at det på en måte en tar det viktigste først, og så kommer det noen løsning når det blir... Altså, det blir noe enig med løsning før det blir et stort problem i praksis. Noen som argumenterer med at bitcoin har det fundamentale problemet at... det er nærmest garantert deflasjon i og med at det ikke vil produseres uendelig mengde av det. Og til slutt så er det snakk om å spre de bitcoin man har. Og det andre er jo at et fundamentale problem med at
når man har et betalingsmiddel, så jo hele poenget å utveksle penger, bruke dem til å liksom kjøpe og selge. Mens jo bitcoin i stor grad ender opp som gull, noe man hamstrer og håper skal stige i verdi. Hva har du å si om de to argumentene mot bitcoin? Ja, altså dette der med hamstring, det altså du har jo reise, altså det er jo spekulasjon. Og spekulasjon er jo en risiko. Så du kan jo si at de som hamstret veldig når bitcoin lå i 7000 kroner, de gjorde en tabbe. Og mange av de har selgt seg ut nå for å unngå for store tap. Og så begynner verdien å stige igjen. Og så, ja. Nei, altså jeg vet ikke hva jeg skal si om det, men noen vil jo alltid hamstre. Men, og det blir jo, altså sånn er det jo med alt. Og det at det deflatorisk, altså for bankfolk så høres jo det, og mange finansfolk så høres jo det ut som den store... Det er det verste jeg kan tenke seg, det er jo inflasjon. Nei, deflasjon, mener jeg. Det er at priserne går ned. Men det, altså det strider lærdest, mener jeg. Eller lærde stridest på det området også. Det er ikke alle som mener at det nødvendigvis er et problem for en valuta, at den er deflatorisk. Så jeg vet ikke. Vi får se etter hvert om det blir et problem, eller om det viser seg å virke. I Japan så har de jo hatt deflasjon siden 1990 eller noe sånt. Men det landet har jo ikke gått under av den grunn. Det er jo fortsatt et ganske velstående land. Det ser ut til at det fungerer veldig fint, og økonomene forstår ikke seg helt på det fenomenet i Japan, at det faktisk går an å fungere med deflasjon. Og på papiret så vil jeg jo da få nedgang i bruttonasjonalprodukt og sånt, uten at det egentlig får noen nedgang i levestandarder, for det virker rart for mange. Så det er ikke sikkert at deflasjonen er så gale som mange det har til. Men det er det med at folk hamstrer bitcoin, det er jo opp til alle å hamstre bitcoin, men du må være klar over at du tar en stor risiko, fordi at altså, med bitcoin så vil jeg si at du bør ikke kjøpe for mer enn du har råd til å tape. Det gjelder for så vidt alle investeringer. Så, men... så de tar en stor risiko ved å gjøre det, og det kan jeg vinne på eller tape på, det får de å vise. Hva slags effekt vil high frequency trading ha på bitcoin? Ja, det... jeg vet ikke. Altså, jeg vet jo... Det er mange børsroboter som handler med bitcoin i dag. Og det... egentlig positivt, fordi de tilbyr veldig masse likviditet på de børsene, sånn at de er med på å stabilisere priserne. Det som er verre, synes jeg, er det større med sånn margin, altså marginhandel. Ved at du har en bitcoin, og så selger du 10. Og hvis kursen går ned med 10%, så har du da tapt hele bitcoinen din. Hvis kursen går opp med 10%, så har du da tjent 10-dobbelt. Altså du har en del sånn... og der får du det som heter margin call av og til. Det vil si at når du har selgt en... eller du har, la oss si du har kjøpt 10 bitcoin for en, og så går prisen ned med 10%, så må du jo, det må du jo selge. Og etter hvert, og når det der skjer, så vil kursen, altså spesielt på store posisjoner, så vil jo kursen synke fordi, enda mer fordi at det blir selgt noen bitcoin. Og så blir det selgt enda flere bitcoin fordi at da er det flere som får sånn margin call, så det heter, og plutselig får du et rasneve. Og det har jo skjedd flere ganger, så jeg synes det, egentlig det er et mye større problem enn en robothandel. For robothandel går da inn og så, oi, nå er det tydelig et eller annet som skjer når jeg kjøper. Og så drar jeg prisen litt opp igjen. Så jeg synes egentlig robothandel er, det er ikke så skummelt som mange vil ha det til. Og high frequency trading er veldig vanskelig å få til med de bitcoin-børsene som er i dag, for det er rett og slett for treget til å håndtere det. Altså det er ikke laget for å håndtere
transaktioner på millisekund, mikrosekund fart. Altså det tar mye lenger tid å gjennomføre en transaksjon enn det. Så det blir, ja, det ikke i praksis nok interessant. Det mer sånn, det som høyest frekvens på de børsene i dag, det et sekund eller to, altså det der det ligger. Det har skrevet litt grann om han som startet det hele. Men jeg synes jo det vel så viktig det å være person nummer to eller tre. Ja. Hvis ikke så betyr jo ikke han første salg for mye. Hvor mye vet vi liksom om hvor mye, om hvordan det her startet i det hele tatt? Hvor mye vet vi egentlig? Ja, det startet med at det en mystisk person med navnet Satoshi Nakamoto, sannsynligvis da et alias, ikke hans egentlige navn. Det var ingen som visste det. Men i alle fall, han publiserte da et, ja, en skisse til hvordan det skulle virke. Så implementerte han det. Og publiserte med en gang hva han hadde gjort, sånn at flere kunne bli med. Og vi vet litt om det første. Vi vet at det en kryptoentusiast som heter Hal Finney, for eksempel. Så var blant det første. Han nå død, men han genererte en del av de aller første bitcoinene. Og de, noe av det siste han skrev da, var at de hadde han enda i en bankboks på en minnepinne. Og etterkommerne hans regnet med at de ville bruke dem på en fornuftig måte. Så, og det var teknisk oppgående nok det å forstå hva det var for noe, så det var ikke noe problem. Så jeg vet ikke. Vi vet at han som i dag er sjefsutvikler, han var en av de første. Vi vet, ja, altså nummer to og tre og så videre. Det var et forum oppe og gikk ganske tidlig. Så de aller fleste av de som var med tidlig, er med enda og utviklet bitcoin enda. Men det skal også sies at veldig mange av de som er med og utviklet bitcoin i dag, de var ikke med i hele tatt før i 2012 omtrent. Og senere, og kom inn senere enn det. De har jo ikke fått tatt glede av den starten da bitcoin var fryktelig billig, og de bare kunne sitte der med en vanlig PC og grave fram, ja, 300 om dagen. Altså. Men, ja. Da kan jeg for så vidt si, ta meg bry driv med å si hvor jeg kommer fra. Jeg sitter i finanskomiteen for Høyre. Ja. Og jeg tenker at en del av grunnen til at mange ikke møter, er vel kanskje fordi med den holdningen som blir vist, at folk sitter og ler og synes at myndighetene er komplette idioter fordi at de ikke har forstått hvordan eller at dette bør og kan reguleres. Men samtidig, hvis man har fulgt med litt, så synes jeg kanskje at det er kanskje ikke så rart da, når man ser at 850, altså verdier på rundt 400 millioner dollar plutselig forsvinner ut fra en bitcoin-børs. Mm. Og selv om amerikanske myndigheter også har tatt regress i bitcoins for å, på Silkway, eller Silk Road, så skjønner jeg jo skepsisen også fra andre myndigheter, og man sitter litt og venter på hverandre. Amerikanske myndigheter har jo for så vidt gått litt foran. I Europa så sitter EU og ser på regulering av det, men de ser også til USA. Og min holdning til hele er vel den samme holdningen som jeg har til mange typer nye innovasjoner, selv om dette nå er noen år gammelt, er at det er bra så lenge det går litt under myndighetenes radar, fordi at med en gang det er en trussel, så begynner de å regulere, og da kan man stoppe noe som kunne vært veldig fint. Og det gjelder fryktelig mange peer-to-peer-tjenester som vi begynner å kjenne noe til her i Norge, men som vi ikke i det hele tatt har begynt å regulere. Jeg tenker på Airbnb, jeg tenker på Uber, som antageligvis kommer til å etablere seg ganske kjapt, eller snart. Ulike banktjenester og peer-to-peer-lånetjenester som ikke har vært en suksess så langt, i hvert fall ikke her i Norden. Så da synes jeg det kanskje er liksom litt unødvendig å sitte og gjøre narr av både Finanstilsynet og Skattedirektoratet, fordi at man avventer regulering i andre land. Så det er egentlig bare en forklaring på hvorfor jeg tror at vi ikke ser det her i Norge. Og også fordi at transaksjonsraten i Norge er så lav, at man ikke egentlig har sett nødvendigheten av det enda.
den dagen det opprettes, og det kan godt hende at det finnes allerede, noe a la Silk Road i Norge, skal jeg love deg at noen kommer til å banke på noen dører. Men jeg tror ikke at den som først begynner å handle med bitcoin kommer til å få hele finanstilsynet i trynet og få... og bli kastet i fengsel, men det kanskje det som skal til for at de begynner å røre på seg. Men foreløpig så tror jeg det ganske litt under, på radaren, men ganske langt borte i forhold til så mye annet av reguleringer som vi jobber med fra EU akkurat nå. Og jeg har selv en lovproposisjon på rundt 200 sider på pulten min. Skulle gjerne likt å se at bitcoin var en del av det som vi skulle regulere, men jeg tror ingen i dette rommet ville satt pris på den reguleringen som ville kommet nå, hvis det hadde kommet regulering nå. Og så blir det jo litt det at man ønsker seg veldig, det sånn små barn som ønsker de samme rettighetene som voksne, men har liksom forakt for at man voksne. Har jeg litt inntrykk av at denne tjenesten også har. Altså, man ønsker å bli behandlet som de andre store, man ønsker reguleringer og anerkjennelse, men man ønsker ikke være en del av det systemet som gir den anerkjennelsen. Og det synes jeg interessant. Men det krever litt nytenkning fra alles side, tror jeg. Og kanskje også litt forslag fra community selv. Så har jeg ikke noe problem med at Satoshi anonym, men jeg skjønner jo litt av disse konspiranoiene rundt omkring på at har du lyst til å egentlig gi bort en alternativ bankingtjeneste til kinesiske myndigheter for eksempel. Hvor de kanskje har lagt inn da en kode som gjør at de kan krasje markedene. Det skjønner jeg en reell frykt. Jeg tror ikke at det tilfellet, men det en av grunnene til at vi der vi Så foreløpig så tror jeg vi bare skal prise oss lykkelige for at ikke skattedyr eller finanstilsynet har lagt sine klamme poter om systemet. Men heller komme noen konstruktive forslag på hvordan vi kan se på det, så gjør vi mer enn gjerne det. Jeg kan si det at jeg kan gjerne komme med masse konstruktive forslag hvis de er interessert i å lytte. Jeg har også spurt finanstilsynet hva jeg skal gjøre for å unngå hvitvasking av penger. Og de vil ikke snakke med meg fordi at jeg har ikke konsesjon på drift av betalingstjeneste, og dermed så er ikke det deres business. Så jeg prøver å leve av det her, og da føler jeg at jeg havner litt sånn, jeg blir veldig på egen hand. Jeg skjønner også det at jeg ikke har lyst til å begynne å regulere, men det går an å finne en mulig vei og gå i dialog. Og dette momsgreiene er... Det skjønner ikke jeg. Det forstår jeg rett og slett ikke, at det kan være intensjonen. Spesielt fordi det står i forarbeidet til loven at det meningen å tolke elektronisk leverbare tjenester. Definisjonen litt ulik i EU sin. Men det står i forarbeidet at det meningen å tolke den på samme måte. Og det står også i forarbeidet at spesielt innen finansielle tjenester og sånne ting, er det veldig viktig at vi legger oss på samme regelverk som i Norden. Resten av Norden. Og så står det... Andre finansielle tjenester er regulert andre steder. Ja, det er sant. Men det står også at moms er en forbruksavgift. Og hvis du veksler til deg bitcoin for å kjøpe noe, så er det jo... Det er jo ikke forbruk når du betaler noe. Det er jo det du har betalt for som er siste leddet som er forbruk. Og hvis formålet er å være forbruksavgift, så blir det jo helt feil å legge den momsen på to ganger. Egentlig, det er feil å legge momsen to ganger i utgangspunktet, rett og slett fordi at det skal være en avgift på siste leddet, på en måte. Det der momsen skal legges. Altså det er verdiøken i hele verdikjeden, så er på en måte momsen. Eller merverdiavgifter, mener jeg. I gamle dager så var det moms da, med omsetningsavgift på hvert eneste ledd. Men det var den mye lågere. Og da ville jeg jo... Da kunne det jo forsvares. Men det å... Og så ikke bare akseptere at bitcoin er et betalingsmiddel, for det er det eneste det kan brukes til, er på en måte... Det synes jeg er helt håpløst. Og de må nesten se hva de gjør, fordi det betyr jo at jeg er nødt til å lage en eller annen konstruksjon med firma i skatteparadis og rundt om for å være sikker på at jeg klarer å unngå, hvis jeg da skal selge til nordmenn uten moms, og klarer å unngå den momsen. Det kan jo umulig være noe som skattedirektoratet egentlig ønsker.
så eller eller så Stortinget eller Finansdepartementet egentlig ikke. Altså jeg kan ikke skjønne hva hvorfor det skal være et mål I seg selv at nordmenn går utenlands for å kjøpe bitcoin. Så akkurat den regelen der synes jeg helt håpløst. Men når det gjelder finanstilsynet, jeg går gjerne I dialog med finanstilsynet og diskuterer fornuftig regulering. Jeg mener at det bør være noe regulering på plass. Men det veldig vanskelig å regulere bitcoin-transaksjoner I seg selv, men grenseflata mellom bitcoin og norske kroner, sånn betalingstjeneste, bør det være en eller annen form for regulering på. Der går det også an, hvis de vil, å snike inn regulering av bitcoin, og si det for eksempel bitcoin som kan spores tilbake til stjålende bitcoin, som da I et eller annet register, at de skal være verdiløse, altså et eller annet sånt. Det er teoretisk mulig. Om det praktisk, da må du ha med I alle fall hele EU. Men ja. Det en god del som kan gjøres der, men jeg går gjerne I dialog med for å få en fornuftig regulering, men jeg føler meg litt hjelpeløs sånn som det nå. Og spesielt etter det at jeg vet ikke engang snakke med meg når det gjelder kvitvasking. Og det noe jeg sliter med. Altså jeg vil gjerne slippe å komme opp I et sånt uføre. Jeg vil på finansinsynet føle seg ganske hjelpeløs når du begynner å snakke om blokker også. Så det. Ja, helt sikkert. Altså det tekniske der, men som jeg sier, altså det tekniske det trenger jeg forløpig ikke bry seg om. Altså det veldig få når jeg betaler med et kort I butikken, så bryr jeg meg veldig lite om hvordan det virker. Jeg vet at nå får jeg betalt, og det blir trekk fra kontoen min. Ferdig med det. Og akkurat hvordan det virker teknisk internt I de systemene, det for meg uvesentlig. Eller egentlig ikke. Jeg jo spesielt interessert I den slags, men for de aller fleste vil jeg tro det ganske uvesentlig. Så det ikke noe jeg trenger å kunne, men jeg sier at de fleste her teknisk interessert publikum, så tok jeg med meg en del av det der da. Jeg vil egentlig bare benytte anledningen til å gi Heidi litt anerkjennelse, og takk for at du kunne komme. Altså, jeg inviterte hele finanskomiteen, jeg inviterte alle partiene, og liksom jeg fikk svar fra tre med årsak til hvorfor de kunne komme, så det Heidi som kommer. Ja da. Ja. Det hvis du greier å drive på med det. Ja. For alle. Et lite spørsmål som på tampen. Jeg har jo nevnt at det anonymt på tross av at man for så vidt kan kjøre nettverksanalyser og finne ut ganske mye om hvem som står bak hvilke adresser. Personlig må jeg innrømme at jeg vil ikke tort å drive med kriminell virksomhet I et betalingssystem som aldri glemmer hva som gjort. Nei. Ville du det? Nei, det ville jeg ikke gjort. Og det altså jeg... Ja, jeg ser masse rart i disse der, hvis jeg begynner å gå tilbake. Jeg pleier ikke å, jeg har som prinsipp, jeg går ikke inn og sjekker hva folk som kjøper bitcoin av meg, hva de bruker det til, altså sånne ting. Det ikke min business. Det på en måte, altså en minibank, hvis du går i minibanken og tar ut penger, så spør ikke minibanken hva skal du bruke pengene til, sant? For du tar ut kontanter, det litt skummelt. Det veldig anonymt. Men av og til så hender det jo at folk klager på at bitcoin ikke kommer fram, og da går jeg inn og sjekker, så jeg ser masse rart. Sånn at jeg tror kanskje at jeg vil ikke begynne å bruke bitcoin på noe, til noe som ikke 100% lovlig. Altså. Jeg vet at hvis de vil, altså hvis de virkelig går inn for det, så klarer de å spore sånne bitcoin. Og hvis noen ser at ja, vi mistenker han der for noe kriminelt, jeg ser han har betalt penger til deg, hva har han betalt for? Og så vil jeg da ha informasjon om hvor senter du I bitcoin, og så kan jeg gå inn og spore det. Ikke at det har skjedd enda. Jeg tror ikke politiet på det tekniske nivået enda, at de gjør det, men de kommer til å komme der en gang. Det jo ingen tvil om. Så jeg tror det at hvis du har noe å skylde, så ja, da ville ikke jeg brukt bitcoin. Ja, jeg ville vært veldig forsiktig med det. Mm.
Og der er noe av det folk, altså styresmaktene kan gå inn og regulere også med for eksempel registrere at en stiller krav da om å registrere hvor kunder tar ut bitcoin og så sånne ting. Altså det, ja, det er ingen sånn regulering da. Men det kan gjøre det hvis det vil legge ting bedre til rette for, for etterforskning i ettertid. Så kan det gjøre det. Ja. Jeg lurer på litt den tekniske og praktiske biten. For det, det finnes, du har en tjeneste, sikkert flere som har det, at man oppretter en bitcoin-konto hos den tredje deg, liksom. Mm. Og så kan andre mennesker da sette bitcoins dit, og så kommer det inn på min bankkonto. Mm. Sånn at jeg egentlig bare ikke trenger å bry meg noe om alt det med wallet og sånn i det hele tatt. Hvordan automatiserer man noe mot en bank nå til dags? Altså, den biten lurer jeg veldig på. Har du en bank som har et API, eller er det den biten? Det er noe, hva det heter da? Det er et spesielt format. Du lager en, hva er formatet heter? Det har jeg glemt. Åh, jeg har det på tunga. Det er et eller annet med versjon 2. Åh. Ja, i alle fall, du lager en fil på et spesielt format, og, bare, og så sender det til banken, og så prosesserer det i transaksjonen i den loggen, og så er det en protokoll som gir svar tilbake, at det, hva som gikk i orden, og hva som er feil, og så videre. Det er en hel masse krav. Så, ja. Du, du må ha spesielle avtaler med banken for å kunne sende deg sånne filer. Ok, ja. Ja. Jeg sikkert får med detaljer av deg etterpå. Nei, men da er vi kanskje ferdige da. Da la oss gi en applaus. Nei.